Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så skal jeg vise dere hva jeg har pakket til London-turen. Vi reiser til London torsdag 24. november, og skal være der til 27. november, og vi gleder oss så masse. Vi elsker jo London. Så her har jeg lagt ut over hva jeg skal ha med. Det er ikke mye. Noe skal i håndbagasjen, så jeg tenkte vi skulle starte med det. Jeg har da pass, veldig viktig. Så har jeg to sett med sånne headphones, sånn øretelefoner. Jeg har det store som jeg skal bruke på fly, og så har jeg de mindre som følte med iPhone til når vi er på hotell og sånn. Så har jeg med telefonlader, selvfølgelig. Ekstra batteri, fordi vi vlogger, så går batteriet fort. Hårklype, Fisherman's Friend, en proteinbar, solbriller, lommebok selvfølgelig, og et par med vanter, fordi jeg fryser veldig lett på hendene. Så alt det her skal opp i håndbagasjen min. Så da tror jeg har det klart i hvert fall. Vi skal også ha med PC-en min, Mac-en og litt sånn YouTube-stash som vi har i en PC-sekk. Men det har vi ikke pakket ned enda, fordi vi skal fortsatt bruke det i kveld. Så over til det jeg skal ha med meg av litt mer sånn hudpleie, hår type ting. Jeg har med sånne Deo Wipes for å holde privatdelene mine veldig rene og luktfri, eller hva jeg skal kalle det. Jeg liker veldig godt de der, for jeg synes det er kjekt å bruke. Så har vi med en Heat Protectant Spray som vi aldri har brukt før. Det her er Tresemme Keratin Smooth, et eller annet. Så har jeg med Gliss balsamsprayen min, litt plaster, for det er kjekt å ha, tannbørsten min. Så har jeg også med parfymen min fra The Body Shop. Det er Japanese Cherry Blossom, som nesten er tom, så jeg lurer på om jeg må kjøpe meg nyen mens vi er i London. Colgate munnvann, så en hudkrem som jeg kjøpte meg i København. Håndkrem, for jeg er så sykt tørr på hendene for tiden, at jeg må bare ha et eller annet med meg. Så har vi Garnier Response shampoo, og litt deospray, pinsett, kjekt å ha, smertestillende, tilfelle vi får vondt noe sted. Så har jeg med p-pillene mine, for det må jeg ikke glemme, hårstrikk og litt sånne lusespenner, eller hva det heter for noe. Jeg skal ikke ha med mye sminke, fordi jeg regner med at jeg kjøper litt rand der, men det sminke jeg skal ha med skal jeg pakke i den toalettmappa der som jeg fikk av Pia. Og det her er det jeg skal ha med meg. Jeg skal ha med meg Lorac Pro Paletten min. Jeg skal ha med meg sånn vippetang. Noen sminkekoster. Så skal jeg ha med meg Sexy Pulp maskaren min fra Yves Rocher, som ikke kommer frem på kamera fordi den var svart. Så skal jeg ha med meg den eyeshadow primeren her. Den her har jeg digget den måneden her. Det er Thank Me Later av Elizabeth Mott, og den er utrolig bra og utrolig drøy. Så skal jeg ha med Isadora, hva er det den her heter? Isadora Lip Desire Sculpting Lipstick, igjen en pakning som ikke kommer fram, men det er i hvert fall en brun-beige farge. Jeg skal ha med en rød leppestift fra L'Oreal, og så skal jeg ha med meg øynbryns-geléen min, holdt jeg på å si. Det er det jeg skal ha med av sminke, fordi at, som sagt, så kommer jeg sikkert til å kjøpe noe der. Så må det selvfølgelig med noe undertøy, et ekstra håndkle, fordi at jeg synes at hoteller har alt for små håndkler. Og så er det klærne mine. Jeg skal jo selvfølgelig reise i et antrekk også, som jeg da tenker at jeg mest sannsynligvis kan reise hjemme også. Så har jeg med meg en ekstra tights, en ekstra genser, en singlet å ha under genseren, så har jeg med meg pysj og pysjbukse, heisann, en litt sånn tjukk stilongs, og en kjole. Og det er det. Jeg regner også med at jeg kommer til å kjøpe meg noe klær mens vi er borte, så derfor så tar jeg bare med meg ett skift. Så blir jeg egentlig bare nødt til å kjøpe meg en genser eller to til. Men, sånn skjer. Så det her er det jeg pakket til London. Ikke mye, men bare nødvendighetene, fordi det blir nok shopping der nede. Tusen takk for... Der nede. I London. Tusen takk for at dere så på.
Pia har vist fram det hun skal ha med seg av sminke, og hva hun har i håndbagasjen i vloggen. Så vloggen fra onsdag, altså den vloggen som ble lagt ut... Nei, vloggen fra tirsdag, så vloggen som ble lagt ut på onsdag. Sånn blir det. Så tusen takk for at dere så på. Vi ses i morgen, og så snakkes vi. Ha det!